Hallo alle sammen. Da har juryen tatt seg ordentlig god tid til å sjekke alle kakene. Nå har de beveget seg bak her, så nå er det veldig seriøse vurderinger som foregår. Mens vi venter på det, så skal vi på liksom litt sånn metarefleksjon. Dere ser her sånn, Nerdy Science Cakes, slutt med det, men så er det The Science og Nerdy Science Cakes vi nå skal fokusere på. Det er Joachim her sånn, som jobber på universitetet, nede på Fysisk institutt, som da jobber med kjøkkenvitenskap, kan vi kalle det det. Dette skal du fortelle mer om. Jeg ser veldig frem til å høre om dette her sånn. For dette er et forskningsfelt som det ikke er lange tradisjoner for på UiO, tror jeg. Så Joachim, vær så god. Knut. Ja, som Knut sa her. Det er Knut du heter, ikke sant? Ja. Så skal jeg snakke om the science of Nerdy Science Cakes, med da vekt på science. Mens dere har stått da for cakes, skal jeg prøve å snakke litt om science. Ja. Det var litt langt. Yes! Først av alt så vil jeg si gratulerer med dagen. Den store pi-dagen. Og det er gjerne sånn vi liker å feire den med en kake, delt opp i 4 kvadranter, fra 0 til 2 pi. Er det noen som har bursdag i dag? Bra, for da er du i godt selskap. Blant annet med Albert Einstein, her i første kvadrant. Han fyller 145 år i dag, eller rundt 46 pi. Han er jo viden kjent for loven E er lik MC i annen. Men det er jo en lov som ikke egner seg til å beskrive kjøkkenfysikk så godt. Dessuten så inneholder den ikke tallet pi. Så jeg er mer glad i den under, som sier noe om hvor fort en partikkel diffunderer i et fluid, som kan brukes under visse betingelser til å beskrive hvor fort en dråpe med melk sprer seg i kaffen, eller konditorfarge sprer seg i marsipan. Så har vi Wilhelm Bjerknes, 51 pi år i dag, meteorolog, som angrep da meteorologien med konsepter fra matematikk og mekanikk. Og så har vi jo enda større jubileum. Realfagsbiblioteket fyller 12 år i dag, eller rundt regnet 3,8 pi. Og helt til slutt, selve pi-dagen. Jeg har ikke regnet ut hvor mange det er i pi, men 11 år. Det kan dere regne litt på selv. Oppstod da i San Francisco på vitenskapsmuseet der, og har jo spredt seg til hele verden. Neste. Så når vi lager en kake, så har vi gjerne mange lag. Se at det er mange som har unngått det i dag. Og det kan være god grunn til, for at det kan jo ofte gå skeis. Og det er fordi at smørkremen, som ligger mellom lagene, den kan begynne å tyte ut. Og det vil vi unngå, og i dag så skal vi se på hvordan vi lager smørkrem. Det vil si vi skal faktisk droppe siste steget, men vi snakker om de 2 første, nemlig hvordan vi lager marengs, se litt på materialegenskapene til det. Så da kan du ta på videoen. Så da her har jeg en bolle med eggehviter. Første vi gjør, stivpiske disse. Du kan ta neste slide, egentlig. Som er på nå. Dette er ikke så veldig spennende å se video av det. Neste slide. Så jeg stivpisker eggehvite her. Det tar jo litt tid. Det som er litt gøy da, med eggehvite,
det at vi starter med en væske, eggehvitene, og så bruker vi en visp, blander inn luft, så vi har en væske, en gass, og så ender vi opp med et fast stoff. Og så skulle jeg gjort det her for hånd, så hadde du virkelig sett meg begynne å svette, for vi må legge inn ganske mye arbeid for å skape ny overflate, og det det vi gjør når vi lager et skum. Derfor tar det også en del tid. Hva mer har vi her? Jo, eggehvitene jo da full av proteiner, som har en stabiliserende effekt. Hadde jeg gjort det med vann, så ville det jo bare kollapset med en gang. Men proteinene, de løser seg opp i væsken, og da diffunderer, som Einstein beskrev, til overflaten og lager et elastisk hinne på overflaten. Og så kan vi se om den ferdig. Testen Den ferdig. Så det også veldig viktig at man ikke har fett, eller at det skittent, fordi fettet kan også ødelegge skummet. Så vi vil da inspisere denne litt, legge den på en fjell. Den oppfører seg helt som et elastisk fast stoff. Så kan vi kutte i den. Da hadde jeg brukt en kniv da jeg tjente på det her tidlig, så det fortsetter jeg med. Og ser vi at vi får en helt fin snittflate. Og det veldig lite som tilsier at det her lagd av en væske og en gass. Oppfører seg helt som et fast stoff. Så neste steg blir da å blande inn sukker, for vi skal lage marengs. Så står det gjerne i oppskrifter, ganske sånn komplisert, at man tar et vannbad, sukkeret skal løse seg opp, og nå 110 grader, bla bla bla. Det ikke nødvendig. Poenget bare at sukkeret skal løse seg opp i eggehviten, og da holder det å bare helle det inn, ha på full guffe, og så gi det litt tid. Så det som skjer nå, når vi blander inn sukker, da kan du ta neste slide, egentlig. Det da at vi får et materiale som mye litt mer mykt og seit. Det skal dere straks se. Det blir også ganske mye hvitere. Så jeg vet ikke om jeg tør å gjøre den samme over hodetesten, men denne ser jo veldig delikat ut. Knaser godt. Det skal man helst ikke ha, men jeg har ikke tålmodighet til å holde på lenger nå. Holder man på lenger, så vil den til slutt løse seg opp. Hva det jeg har på sliden her? Nå glemte jeg litt hva jeg skulle si, faktisk. Ja, så vi har gått da fra et materiale som helt fast og hardt, til noe som mye mer. Hvis jeg tar og skjærer den her nå, så får jeg ikke den samme fine snittflaten lenger. Men du ser fortsatt at det litt hold i den. Og på fagspråket så sier vi at vi har et viskoelastisk materiale, altså elastisk, som et fast stoff, og litt og viskøst som et fluid. Så det blir jo da en mellomting mellom en strikk, som helt elastisk. Går tilbake til utgangspunktet når vi slutter å dra, og da en væske som for eksempel vann, eller honning, som vil begynne å flyte, uansett hvilken kraft vi påsetter. Spørsmålet bare hvor fort, som da avhenger av hvor viskøst eller tykt flytende det
Vi har jo også andre eksempler på viskoelastiske flytspenningmaterialer. For eksempel ketchup. Da søler jeg litt her. Ikke sant? Har vi den sånn, så kommer det ingen ketchup ut. Og så må vi påføre en kraft. Da begynner den å flyte. Litt på samme måten oppfører marengsen seg. Så nå skal jeg ta litt marengs i disse to posene. Skal vi se. Og så skal vi pynte litt. Fylle opp da først den posen med liten tyll, tror jeg er det norske ordet, engelske tipp. På ingeniørspråket så vil vi kalle det her en dyse. Det er det ordet jeg foretrekker. Og så har vi en med stor diameter. Disse kommer jo i alle mulige former og diameter. Og jeg har selvfølgelig målt den med et skyvlær i forkant. Så skal vi pynte litt med denne. Så da har jeg mine 2 sukkerbunner, lagd av papp. Grunnen til at jeg bruker papp, det er at denne kaken kommer til å bli så dårlig uansett, at for å redusere matsvinn, så gjør vi det på den måten. Så da skal jeg pynte, prøve å skrive en pi her da. Trykker, sånn. Så kan dere jo sammenligne med denne kakeformen her, formen pi, og det ser at det er en god likhet her. Så hvis jeg tar skal vi se. Det blir litt mange ting. Hvis jeg tar og beveger den rolig og fint over platen her, så får vi en fin og rett strekk. Men hva skjer så om vi da øker høyden etter hvert, sånn. Det er ikke sikkert vi alltid ønsker når vi skal skrive pi eller dekorere kaken vår på et annet vis. Kanskje hvis vi vil tegne håret til Albert Einstein, som hadde litt sånn afro, så kan det være en fordel. Og også hvis jeg da trykker hardere og hardere, så vil jeg også, eller trykke hardt, så også få det her effekten her, med disse krøllene. Så kan vi gjøre det samme med da en stor diameter. Da ser jeg at kveilene da får en mye større diameter enn med den lille tyllen vår. Fordi disse diameterne, lengdeskalaene, henger sammen. Så helt til slutt så kan vi lage litt pikeskyss her. Så skal vi se om vi skal gjøre noe med dem senere. Vi kan ta neste slide, egentlig. Ja, det var bra. Neste. Så er spørsmålet hvorfor kveiler marengsen seg på denne måten, og hvordan kan vi unngå det? Neste. Så av erfaring så vet vi at marengsen kveiler seg når denne tylldiameteren er liten. Hvis jeg stopper opp bevegelsen, så vil vi få en kveil. Hvis vi trykker veldig hardt, sånn at vi får en høy gjennomstrømning, eller hvis vi da har en høy høyde. Beskrevet her skjematisk til høyre, så kan vi ta neste slide. Og dette skyldes da krefter, som veldig ofte i mekanikken. Og er litt på samme måte som når vi får solslyng
eller en bygning kollapser, så har vi da krefter som normalkrefter, altså langs med strukturen vår, dette tilfellet denne tråden av marengs. Og det vil da bukle seg hvis kraften blir for stor. Så det enkelt forklart. Så kan vi ta neste. Og spørsmålet da, hvordan kan vi unngå dette? Så da har vi to hastigheter i problemet vårt. Den ene hastigheten dette kveilene legger seg med, som da lik kveilefrekvensen ganger radien på kveilene. Så hvis vi skal unngå kveiling, så må vi da bevege hånden vår fortere enn denne hastigheten. Enkelt forklart. Neste. Og denne teknikken da, med å unngå kveiler, det har da blitt brukt i kunsten, her vist av Jackson Pollock, som utviklet denne teknikken med å male med stokker som man dyppet i maling, i stedet for å bruke pensler. Det var vel på 30-tallet var det flere sånne teknikker som ble utviklet. Neste. Og dette jo da fluidmekanikere. En fra Brown, Roberto Zenit, har da selvfølgelig undersøkt det her i labben, hvor fort du må bevege hånden for å unngå denne kveilingen. Og beviste da at Jackson Pollock, han var ekspert i fluidmekanikk uten å vite det selv. Så da kan vi ta tilbake til video. Jeg vet ikke helt hvordan jeg på tiden, men jeg har litt igjen. Så snakket vi om tidligere dette med høy kake, og hvordan vi kan unngå at den tyter utover. Og ofte så det sånn at man lager en høy kake, og så begynner den å tyte, og så kanskje den faller. Men hva hvis vi i stedet for først kan måle hvor mange lag kan vi ha, eller hvor stor vekt klarer det nederste laget å holde imot før det begynner å flyte utover. Så da tar vi litt marengs, vanligvis vil man tatt smørkrem, og så tar vi da kaken vår, kakebunn på kakebunn. Og så kan vi ta et beger her. Oi, nå tøter litt her. For det varmt, og det gjør jo at ting flyter utover lettere. Det har samme effekt som å påføre krefter. Så har vi den der. Da kan du bare ta neste slide, og så går vi tilbake til demo. Ja, dette glemte jeg å si. 3D-printing. Det jo et eksempel hvor vi ønsker å kontrollere denne kveilingen. Og med 3D-printing så det da mulig å lage kakepynt, sånn som dette her. Veldig kult. Ok, neste. Ja, det sa jeg allerede. Neste. Sånn. Så dette var da et eksperiment som ble utviklet i koronatiden. For ikke av meg, men av Randy Ewalt i USA. For at studenter kunne undersøke materialegenskapene hos kjøkkenfluider uten å måtte gå i labben. At de kunne gjøre det. Altså hjemme, der navnet Do It Yourself Rheometry. Så, som jeg sa tidligere, marengsen et flytespenningmateriale, det vil si over en viss kraft, så begynner den å tyte eller flyte utover. Så det vi undersøker nå hvor stor denne kraften. Så da kan vi ta video. Så da har vi et lite mål. Vi kjenner egenvekten til vann. Vi kan begynne å helle litt grann. Så ser vi at det skjer ikke så mye. Det tyter litt grann utover.
Men hvis jeg fjerner den, så vil det da gå til utgangspunktet, akkurat som en strikk vil gjøre. Men hvis jeg da fortsetter å helle, så kan vi lese av også på litermålet. På et eller annet tidspunkt, tar vi litt til. Så hva står det her? 0,7 liter, så 0,7 kilo er øvre grense for hvor tung kaken vår kan være. Så det er fint, men hva hvis vi skal bake en kake som har en annen geometri, eller vi starter med annet utgangspunkt, med en annen tykkelse på smørkremen vår? Jo, da kan du ta sliden. Fordi at da kan vi... Oi, du går tilbake. Takk. Vi kan da regne ut denne flytespenningen, som er en materialegenskap ved denne formelen. Og så kan vi da, når vi da skal bake kaken en annen gang, så kan vi da sette inn disse konstantene. Flytespenningen, den har vi da regnet ut, og da arealet på kaken, og radien delt på høyden på dette laget. Så med enkelt kjøkkeneksperiment så kan vi da gjøre reometri, som det heter, som er læren om materialegenskaper på kjøkkenet, blant annet. Så helt til slutt, nå har vi jo lagd litt, tar du videoen? Vi har jo lagd litt piggeskys her, så vi har ikke tid til å putte i ovnen. Men da fant jeg den her, faktisk, som dere ser, jeg har ikke brukt så veldig mye før, i labben. Jeg er litt usikker på hva den brukes til der, men da kan vi altså steke disse piggeskysene våre litt. Og dette, grunnen til at den får da en brent overflate, det er på grunn av det som kalles Maillard-reaksjonen, som vi også bruker når vi steker egg, steker biff og lager mat, rister brød. Da kan du ta neste slide. Men nå føler jeg at jeg har sagt nok. Hvis dere fortsatt er interessert i kjøkkenfysikk og vil lære mer om dette, så kan dere sjekke ut denne artikkelen her. Tilfeldigvis jeg som har skrevet den, sammen med noen kompiser. Culinary Fluid Mechanics and Other Currents in Food Science kom ut i fjor. Neste slide. Med det så vil jeg bare takke for oppmerksomheten, og det har vært veldig gøy. Måtte den beste kaken vinne. Tusen takk skal du ha, Joakim. Kjempegøy. Jeg fikk idé til en ny sånn selskapslek. Jeg har noen barnebarn. Vi griller pølser. Hvem klarer å ta på både ketchup og sennep, så blir det bare en rett strek, ikke sant? Ingen krøller. Det er bra lek, ikke sant? Og særlig hvis man kanskje gjør noe med ketchupen, da. Ja, jeg må tenke på den der sånn. Det du får i gave, det er å smake på kaken her. Ja. Og det skal vi snart gjøre, men skal vi se, hvordan går det med juryen bak her? Her kommer de. De er på vei. Velkommen tilbake. Dere har kåret vinnere. Da er det dere som har ordet. Vær så god. Hei alle sammen. For det første, vi har laget en egen spesialpris denne gangen. Tatt litt makta over prisutdelingen her. Prisen for, hedersprisen for en konstruksjon kanskje, mer enn en kake,
tildeles Helena. Det druesukkerkaken til Helena. En genial konsept, estetisk vakkert og veldig educational. Gratulerer med hedersprisen. Så går vi over på tredje premie. Det en kake som veldig vakker, den veldig estetisk, men den også veldig sår. Noe av det som jeg personlig tenkte kjennetegner den kaka, det var at den fikk fram med veldig enkle virkemidler, viktige, store problemstillinger, på en måte som faktisk berører følelseslivet. Den kaka, den heter Kvitebjørn Kongsjø, og den lavet av Eirin. Gratulerer. Så kommer vi til pris nummer 2. Det jo ofte sånn i denne konkurransen at noen av deltagerne har lavet nesten vitenskapelige modeller eller ting som demonstrerer noe. Og det jo noe av det som gjør dette arrangementet så utrolig gøy, at man får inn den fagligheten. Og her har vi valgt ut en andre pris som faktisk lavet av en person som ikke har den fagbakgrunnen som Kaga kanskje skisserer. Men det et genialt konsept. Det et konsept som handler om fysiologi, og det krever en viss handling da under demonstrasjonen. At man faktisk sprøyter noe gjennom et hjerte. Så den prisen, den går til Thea for Kaga Hjerteløs. Tusen takk. Så skal jeg få lov å si hvem som vinner. Det var vanskelig å finne en vinner i dag, men den kaken vi har funnet, den var veldig betegnende og veldig lett å se. Og veldig gjennomført, veldig fint pyntet og veldig, veldig, veldig kul kake. Det motherboard. Oi. Gratulerer til alle vinnere. Takk til juryen for god innsats. Vanskelige jobb, vil jeg tro. Og så må vi få opp alle bakerne her. Har vi plass til alle på scenen her? Kan alle bakermestere komme opp her? Alle får dipp. Alle kan komme opp hit på scenen, og når dere har blitt tatt litt bilde av og sånn, for vi vil gjerne liksom hedre dere alle, så kan dere komme ned her til meg, som står her, og få diplom og t-skjorte. Det skal absolutt alle få. Så bare kom hit etterpå. Og tusen takk til alle som har bakt. Det veldig, veldig, veldig rørende. Her blir det fullt. Alle skal opp den stigen, for vi satte en stige der, så nå skal liksom alle gå sånn.
Det var det. Da er det tid for kakesmaking, er ikke det, Linn? Jo, da er det jo på tide å smake på alle kakene. Da er det både kakene som er levert inn, og så er det den digre marsipankaka som står her. Så nå er det kakefest. Det er å forsyne seg. Og takk for oss. Og takk til dere som har bakt igjen, altså. Vi er veldig imponerte. Tusen takk, alle sammen.